Nå er jeg på vei til kunstsenteret, hvor jeg skal intervjue Snorre Ytterstad, som har satt opp utstillingen Natt. Jeg har hørt at det er en ganske unik utstilling, så det blir gøy. Jeg heter Snorre Ytterstad. Teller du det? 1, 2 og... 1, 2... Så her på kunstsenteret har du utstillingen Natt, som består av flere elementer. Og den som er mest tydelig med en gang man kommer inn, er trommen i midten. Har du lyst til å forklare litt betydningen bak dem, eller ved dem? Altså, det var et hype rundt kunstig intelligens i media overalt, så jeg hadde lyst til å utforske og finne ut hva det her var. Jeg hadde lyst til å liksom, prøve det ute selv. Da. Så jeg fant noen biblioteker og leste meg opp og gjorde noen tester på ting som var allerede generert av andre og leste de tingene der og fant ut at jeg, okay, det her kan jeg få til å funke med eget materiale. Jeg må bare bestemme for hva jeg vil trene en sånn modell på. Da. Så ble jeg invitert til et prosjekt i Bergen i regi av Koro, kunst i offentlig rom. Og da hadde jeg bestemt meg for at det var det jeg skulle gjøre, å trene en sånn modell. Jeg visste ikke helt filene, men jeg hadde samlet en del sånne filer, Wagner og mye sånn forskjellige. Av ulike grunner da, og hadde en idé om at det skulle kunne tune sykkelklokker da, og at det skulle spilles på, for det er en svær sykkelparkering ute der, at det kunne tune de i en skala, og så spille genererte Wagner-stykker eller et eller annet sånt da, på disse klokkene, parkerte syklene, bare plugge de på, og så ha en sånn stage av konsert, en kort tid, og så kom folk og skulle hente sykkelen sin, så ok, kan du fjerne og sette den på en annen sykkel, og så videre. Da jeg kom til Bergen, så der var våren, og så etter bare noen hils på de jeg skulle bo hos og sånt, så hører jeg bare sånn tromming opp etter gaten, og kommer det sånn bukorps forbi, så da tenkte jeg, shit, det er dette jeg skal trene på, selvfølgelig. Tromming, skarptrommer, og militært, og marsj og sånt. Så da fant jeg tak i filer som var representative for det, og så bygde opp og trente det opp, og det er dette resultatet her da, egentlig, altså. Sånn, det er det mer tekniske ved det da, så ja. Kunstverket, eller utstillingen har jo titlen Natt. Har du lyst til å fortelle hva titlen betyr? Oi, ja, de refererer vel egentlig til, altså det er fotoene i utstillingen som har fått de navnene og har blitt da stående for, som en sånn overbygning da. Fordi jeg synes at disse elementene på en eller annen måte spiller med dette. Og disse fotoene, de representerer jo noe som min samboer har tatt av meg når jeg har kollapset på sofaen sent på kvelden, ikke sant, omgitt. Plugget til iPader og så videre, og sovnet fra det hele, ikke sant? Hvor jeg da sitter og følger med på gule vester, hva skjer? Altså, ting du ikke får gjennom nyheter vanligvis, så må du lese det opp på Steigan.no, eller moonofalabama.org, altså disse andre stedene da. Fordi verden er jo kompleks, og det er mye propaganda. Sånn at det er en veldig ubehagelig situasjon vi lever i, fordi at USA er på vei ned, det er andre land som er på vei opp. USA reagerer med å være aggressiv og utelate og gå til krig. Altså, de driver hele tiden dette spillet sitt da, for å holde imperiet sitt i hevda. Pluss at det er en klassekamp også som har skjedd i siste tida. Altså, klasseskillene øker, færre og færre rike blir færre og færre, og på toppen alt samles. Og det blir verre og verre. Unge mennesker kan jo ikke kjøpe seg noen bolig, kan drømme. Altså, man kommer ikke. Det er ingen sosial ordninger. Alt vi har gått bort fra sånne ting som var tidligere. De har blitt bygd ned, og privatiseringer. Så det er det jo også i disse fotoene Natt, hvor jeg sier i pressemeldingen, så sier jeg at det er en offentliggjøring av det private, ikke sant? I og med at
private snapshots som min samboer har tatt av meg uten at jeg visste og sendte meg på bildet fordi hun forbannet på at jeg sovnet på sofaen, ikke sant? Og sånn nidbilder nærmest av se på deg, liksom, din tulling. Så jeg bare snur det hele. Jeg valgte å bruke disse bildene som ikke var ment i kunst, men som en slags ready-made sted også, som alle de andre er ferdig å lage objekter. Jeg sitter ikke og modellerer så mye, ikke sant? Jeg bare skrur det sammen og sånn at det blir et objekt eller en størrelse. Og dermed det der offentliggjøring av det private som er i disse nattbildene snur jeg på hodet og blir privatisering av det offentlige som du ser stadig vekk. Da. NSB skiftet navn fra norsk statsbaner til Vy, ikke sant? Så disse tingene jeg opptar meg da, ikke sant? Og det er... Jeg har på en gul vest, ikke sant? I den skytevideoen, det er også sammenheng der da, ikke sant? Altså, disse arbeidene er jo ikke laget hver for seg til å si jeg må ha det arbeidet, altså det skal... De autonome arbeider som jeg har kuratert på en måte sammen, altså jeg er min kurator i mine egne utstillinger, det er nesten alltid. Altså, jeg har ideer til verk, og så lager de i en setting, men så ser jeg at de har noen verdier og sammenhenger som jeg kan spille på. Hvordan ble du interessert i kunst? Hvordan begynte du med kunst? Tegning. Altså sånn tegneserier. Altså jeg leste Mad og sånt, og så laget min egen, altså begynte å ville... Og så begynte jeg å oppdage kunst, altså tegneserier som hadde sånn jævla bra skraveringsteknikker og sånn sumpvesen og så videre. Og så fant jeg ut at når jeg så på Rembrandt, når jeg første gang så det, og raderingen, så ser jeg, just de her har jo sett på, og liksom... Og så ble jeg opptatt av det, og så begynte jeg å gå og lese bøker, og så prøvde jeg å... Så, var det noen maling som lå der, og så prøvde jeg å lage et ordentlig maleri. Det så jo helt jævlig ut, men ikke sant? Så det var sånn jeg kom inn, og så tegning. Og så på et tidspunkt så på skolen, tegnet hele tiden. Jeg gikk på tegning for farge, altså det var naturlig å gå der, for jeg fikk feedback på det. Da. Men jeg hadde jo ikke noen idé, jeg hadde jo ikke noen familie, så jeg tenkte jo reklame, eller, altså, men det der med tegning.